Etikk i matlaging. Etikk er læra om rett og feil. Ordet etikk kommer av det greske ordet ethos, som vil si skikk og vane. Alle som arbeider med produksjon, servering og sal av mat, har ansvar for helsa til mange mennesker. De normene, verdiene og holdningene som bestemmer hva som er rett og feil, blir kallet moral. Etikk blir ofte blandet sammen med moral. Men etikk er egentlig læra, eller teorien, bak moralen. Etikk omfatter flere områder av fagene våre og blir delt i forskjellige retninger. Pliktetikken handler om å følge normer, lover og regler når en tek valg, til dømes hvordan en restaurantgjest skal behandles. Konsekvensetikken handler om verknadene eller resultatet av handlingene våre, det vil si hva for konsekvenser handlingene får for meg og for andre. Dersom du handler basert på sinnelag, kjensler eller intensjon, bruker du sinnelagsetikk. Får du til dømes dårlig samvitt av å ha behandlet en gjest dårlig, bruker du sinnelagsetikk for å vurdere handlingene dine. Yrkesetikken dreier seg om de normene for rett og feil oppførsel som gjelder i arbeidslivet. Det kan handle om å komme for sent på arbeid, være borte fra arbeid, uten å være syk eller å mobbe en arbeidskollega, ta med seg varer hjem uten å betale, og så videre. I yrkesetikken inngår også ansvar i forhold til måten vi behandler dyr på. Når vi arbeider med råvarene, tenker vi sjeldan over hvordan dyr har hatt det før de ble slakta. Har de stått i en trang bås, eller har de gått fritt? Behandling av dyr skal skje på en respektfull måte. Det gjelder ikke bare på et slakterianlegg, men også på et kjøkken, til dømes når en koker levende hummer. Etikken er en redskap for å finne ut hva som er rett og feil oppførsel mot medskapningene våre. Noen useriøse bedrifter innen restaurant- og matfaga vel å tjene penger på å kjøpe og bruke ulovlige råvarer. Kanskje blir de ikke oppdaget av myndighetene. I verste fall vil useriøs drift innebære en leik med helsa til medmennesker våre. Etikk gjelder også hygiene under matproduksjon. Bevisst slurving med håndvask kan smitte maten. Slurver en med vasking av gulrøtter, kan farlige jordbakterier bli overført til maten. Pakker en om ferske matvarer med utgått dato i nye innpakninger, omgår en bevisst hygienerutinene. Alt dette kan gi alvorlige konsekvenser for de som et maten. Etikk er derfor en viktig redskap for å få fornøyde kunder. Etikk i restaurant- og matfagbransjen handler også om genmodifisert mat og rettferdig produksjon. Til dømes hva vi lager av mat til kunder av ulike kulturer, religioner eller livsstiler.